Og jeg synes egentlig at oss generelt er for mye knyttet til dogmet at store følelser skal beskrives med små ord. Det jeg var redd for var at den boka som jeg hadde sett så høyt, og som jeg hadde så mye av hjertet mitt i, ikke skulle bli forstått, eller kanskje til og med latterliggjort. Lars Mytting, velkommen til Sølvberget. Mange takk. I dette intervjuet skal vi se nærmere på historien bak noen av bøkene dine, og litt om hvordan du ser på de i dag. Og du var jo 38 år omtrent når denne boka kom ut, og du hadde jo selvfølgelig hatt mange jobber før den kom. I korte trekk, hvordan var veien fram til denne at du debuterte som skjønnlitterær forfatter? Og ganske så humpete, altså. Ja. Og full av selvransakelse og frustrasjon. Fordi jeg hadde trykket i meg til å skrive lang fiksjon. Jeg hadde det med meg helt fra jeg var 20 år omtrent. Jeg dro til hovedstaden og bodde i kollektiv og leste døra og skulle begynne å skrive noveller på den tida, men var alt for selvkritisk og kom ikke i gang. Så jeg begynte å skrive på hestekrefter da jeg var rundt 34 år. Og trøkket som hadde bygd seg opp da, det var ganske stort, og med en følelse av at jeg kastet ikke akkurat bort livet, men jeg merket da at jeg kastet bort en egenskap da, som jeg merket jeg visste ikke alt hvor god han var og hva han kunne bli til, men at jeg hadde noe i meg som jeg ikke brukte. Det trøkket på meg helt til jeg fikk begynt å skrive de første linjene i hestekrefter. Denne Erik Fyksen som det handler om her, han er jo også 34 år når denne historien foregår. Men han har jo et helt annet liv enn det du hadde som 34-åring, går jeg ut fra. Men er han på en måte et speilbilde på hva du kunne ha blitt hvis du ikke hadde flyttet fra bygda? Litt, tror jeg. Det er det. Mye i den boka er forsøk på å beskrive på en lun og ikke alt for hva er motsatsen til lun da? Dette er yrkesskaden som kommer til forfatter, sånn at du veier hårdt ord opp. Men hvis jeg prøver å roe meg innad, forsøket er vel å vise deler av karaktertrekk som vil bli forsterket hvis du blir boende i en virkelighet som egentlig er foreldet. Det Erik gjør er at han går att i en bensinstasjon som egentlig er et tempel over tida som han og kjæresten hadde da de var helt unge. Og så blir det skakkere og verre ettersom da moderniteten rykker innpå og ødelegger for han. Det er ikke så mye av meg selv inne i det, annet enn en veldig kjærlighet til biler og til friheten som de bærer med seg, og selvsagt til bygdelivet på litt år senere, men personlighetstrekkene vokste fram i han mens jeg skrev, bare. Men du er jo en person som er veldig interessert i musikk, har jeg skjønt. Kan jeg driste meg til å si at denne boka her har mye sånn country i seg? Ja. At det er store følelser, det står i fare for å bikke over? Ja. Jeg likte det, og jeg merket med den boka, når jeg leser nå, hvor opptatt jeg var til å ha et ornamentert språk. Jeg arbeider veldig med slyngende setninger som skulle klatre på adjektivene sine så høyt opp som det gikk, fram til det nesten sprakk, og av og til over i det pompøse. Og litt barokke, men det jeg likte mer, og fortsatt like, det er countrymusikkens bruk av sentimentaliteten. Og i romanform så liker jeg fortsatt det at språket følger intensiteten i fortellingen, at det er steder i beskrivelsen av en sorg, eller
en kjærlighet som veldig intens. Og da synes jeg at stilgitaren skal få være med og svinge seg opp da, i der. Og da har jeg støtt spurt meg om mer og mer, hvor høyt opp skal han skrive det? Hvor høyt opp tåler denne situasjonen, de store ordene. Og jeg synes egentlig at oss generelt for mye knyttet til dogme at store følelser skal beskrives med små ord. Men som de enkle, renskårne og litt lavmælte måten å si det på, men jeg må si jeg har litt sans for den mer at du dreper på litt med både orgel og stilgitar. Men når det da noe stort som skjer i teksten, det skal ikke være på hverdagslivet. Da skal du være inne på høydepunktene og eller båndpunktene i et menneskes liv. Ja, og det virker som mange av personene i denne boka har dette nivået i seg. Altså han som driver bilopphoggeriet sier et eller annet, tror jeg det om at en speaker glemmer aldri at det har vært en Cadillac. Ja. Og jeg vet ikke hvor mange bilopphoggere som ville kunne sagt det, men der har du det nivået du snakket om. Ja. Og jeg husker da jeg skrev, så likte jeg å leke med det og oppdage, husker jeg, som romandebutant, at her kan jeg bringe inn ikke bare det at han sier det, men jeg kan også spille inn og logge en person. Han heter jo Grundtvig. Begge de bilopphoggere-slektene i bygda, de heter jo Grundtvig og Landstad. Ja, og det er jo noen salmegreier her, sant? Ja. En salme link som jeg ikke helt klarer å ta, men du kan jo være det en tanke bak det. Nei, det er nok at en biloppogger i sluttfasen av et liv. Altså det som en begravelsesagent. Og jeg tror ikke det skal ligge så veldig mye mer enn det i det, men at det en slags lisens til en mer vidløftig tanke da, om bilens overgang til dødsriket, som selvsagt i denne bok, i hestekrefter, ikke bare som at metall blir presset sammen. Det et metafysisk element i det når bilen går over til den andre siden, som knyttet til menneskene. Så dette vel også, tror jeg faktisk, det første kontakten jeg hadde med det overnaturlige elementet i bøkene mine, som har vært med i nesten alle. Unntatt HLV. Unntatt HLV, ja. Ja, for det jo på en måte biler her som en ikke vet om eksisterer eller ikke. Denne hvite Cadillacen for eksempel. Og så denne franske Fasselvegaen som også har en sterk rolle i dette. Så en slags besjeling eller åndeliggjøring av metall. Den hvite Cadillacen i hestekrefter, den hadde lyst til skulle være et symbol på nesten ibsensk symbol, som med den hvite hesten og døden. Eller at det som i noen samiske sagn, at man får se en hvit ren, og da vet du at du skal dø. Og dette jo lagt inn i fortellinga her, rett før det skjer en dramatisk bilulykke, der 2 stykker dør, så viser den hvite Cadillacen seg i bygda. Det jo gått 15 år siden denne boka kom ut. Og da han kom ut, så sa du at du ville skrive en bok for menn som gjerne ikke leste så mye, som var mer opptatt av bil. Når jeg leste den igjen nylig, så tenkte jeg at hestekrefter på en måte litt forut for sin tid, på den måten at siden denne boka kom ut, så har det vært mye snakk om liksom, mannsrollen i krise, og forholdet mellom utkant og sentrum har blitt kanskje enda mer tilspisset. Senterpartiet landets nest største parti. Ser du noe av dette selv? Ja, jeg merket det kanskje 8 år etter at boka kom, for da var det var jo lokale saker, da, men da var det blant annet veiutbygginger som tilsvarer det som skjer i hestekrefter,
og en mye større plass i offentligheten for menns sårbarhet og menns behov for fellesskap. Og de mekanismene som utgjør sårheten og sårbarheten i hestekrefter ble mye mer pratet om, og det skiftet kom en god del etter at boka var ute. Men for meg så har det støtt vært der, fordi at jeg har kjent folk som både merker at kamerater reiser bort, at kjærester reiser bort, og at man står att og famler og prøver å bygge seg en god identitet, et vennefellesskap. Og at det også kanskje kan gi en litt gruppementalitet, da, som litt bortstøtende fra omverdenen. At vi isolerer oss i vår lille verden og framstår som litt breiskuldra og tøffere enn oss egentlig er. Ja, den mest sette serien på NRK for tida jo Rådebank, som jo foregår i et miljø som lett å sammenligne med dette. Og jeg ble veldig glad da jeg så Rådebank, fordi at den handler ikke først og fremst om ragging, men den bruker raggingens fellesskap og vennskapsbånd til det at de litt outcasts, og de litt utenfor det etablerte. Og de veldig forskjellige arter, men har likevel et samhold. Det treffer veldig godt det tror jeg det som skjer da, på bygda, og som i hvert fall skjedde da, men som vi ser fortsatt gjør seg gjeldende. I hvert fall i et samfunn som blir mer og mer opptatt av den teoretiske som verdi, og som gjør ikke hedre nok det manuelle, fysiske håndverket og arbeidet. Der vil distansene bare øke. Ja. Bare en siste morsom ting om hestekrefter jeg må ta med, jo at Erik Fyksen her, når han treffer en av disse sjefene for en bensinstasjon i kjeden, så har han en lang harang om hvor gale verden i ferd med å bli, og alt som skifter navn, og så sier han, skal NSB bli til No Rail? Ja. Og så tok det noen år, og så var NSB skiftet navn ikke til No Rail, men til Vy. Så han jo en profet av cirkas vei det går. Ja, den var jeg veldig, veldig glad i, den scenen der de diskuterer nye navn. Og alt blir jo håpløsheten som tråkket opp der, den inntreffer jo. Ja. Han foreslår at om Kripos skal skifte navn til Indisia. Ja. Det har ikke skjedd ennå. Men det verste datasystemet til Kripos, det heter noe lignende. Så det bare spørsmål om tid. Ja. Du dritlei av å snakke om helve? Jeg var det. Men nå tror jeg som det har gitt seg. Så jeg klar for å prøve at. Det verste spørsmålet jeg fikk, det var, hadde du trodd at det skulle bli en sånn suksess? Hvis jeg bare stryker den der. Fint. Nei, men hvis vi ikke spør om det da. Men hvis vi heller spør om, hva slags bok dette? Er det en kulturstudie, eller er det historiebok, eller er det en bruksbok for de som har vedovn? Jeg ville det skulle være en bok som de som kunnere ville like å lese. Og det en veldig snål sjanger. Det ikke altså how to for nybegynneren, det vil si det det også. Men det var ikke det som var tanken da jeg skrev det. Jeg så for meg at jeg skulle og jeg kom ikke til den ideen på dag 1 altså. Det var etter mange omskrivinger og kontakt med stoffet til som fant ut hvor jeg egentlig var for noe. Men jeg ville at det skulle være en bok som den ihuga vedhoggeren av fyreren ville like å lese. Men så oppdaget jeg at det går ikke an å skrive den boka med å prøve å formidle følelsen ved å gjøre det. Det må skje gjennom å beskrive arbeidet selv.
Og dermed så snudde det seg at, og ble altså bruksbok fra treet i skogen til osken i ovnen. Men gjennom lesinga, så har jeg tårt skjønt, da, så skjer det merkverdig i at man leser, og så vet man kanskje utmerket godt, og som at, ja, dette stemmer, men da gir en hyggelig bekreftelsesfølelse. Man nikker, og ja, riktig, ja. Det er jo viktig, det er veldig pedagogisk riktig gjort det da. Ja, det kan hende. Men det var ikke, det en snodig leseropplevelse at, ja, jeg leser hele boka, og det var ikke noe nyttigere, jeg var enig i alt, og jeg storkoste meg. Men det som ofte oversett, eller som egentlig har vært oversett her i Norge, men som de har sett litt lesere i andre land, ja. Formen som boka har. Fordi den jo sett sammen med 3 forskjellige fortellermåter. Ah. For hvert kapittel begynner med en skjønnlitterær stil, og begynner med en ganske lyrisk beskrivelse av det temaet. Enten da hogsten i skogen, stablinga eller kløyvinga og bruka av øks. Men hvert kapittel starter med det helt, men det varierer hvor lenge man kan skrive i den formen før det begynner å klinge hult, og før det utbrukt. Og da glir teksta over til en mer essayistisk stil, som dels litt kåserende, men henter inn mer historisk stoff, og knytter det til enten naturforståelsen eller erfaringen med det å bo i et av verdens kaldeste land, før det glir ut i en bruksstil. Og da skifter det over til den mer klassiske sakprosaformen. Så dette går i 3 fortellermåter, og når kapitlet skifter, så begynner det på nytt. Da man på ny gjennom de 3. Men det mønstret har jeg ikke sett, men var det noe som bare vokste frem av seg selv, eller? Ja, så det etterpå. At og det var nok gjort litt slekk, fordi at jeg hadde arbeid som forlagsredaktør for oversatte bøker. Og i den engelske tradisjonen så begynner man støtt vårt kapittel veldig tydelig med en innledning som kan tillate seg å ha en litt annen språkform enn det andre. Men den bruken her til 3 fortellernivåer, det bare så jeg etterpå at slik ble det. Fordi at jeg var inne i den formen, helt til den klang ut og begynte å låte dårlig, og så bare slo jeg over til å endte på sakprosaformen til slutt. Ja. Så bare var at jeg så dette der bør gå, men jeg hadde jo ingen, for å svare på det spørsmålet som heldigvis ikke ble stilt, da, så hadde jeg ikke noe tro om at det skulle slå an. Da jeg fikk boka, så så mye arbeid, og så setter jeg jo på meg, og så ventet jeg ikke at det skulle skje så mye. Men du har jo, en kan jo med en litt bred pensel si at du har på en måte blitt en slags gudfar for denne sjangeren i Norge, for det har jo kommet mange bøker som jeg i hvert fall opplever prøver å ikke kopiere suksessen, men som fisker den samme dammen, som tar noe som alle har et ganske tett forhold til, og så skriver en bok som bruker mange av grepene her. Sant? Den har HB av Torgrim Eggen om hjemmebrenningens historie og sjel, og så har en Måk snø, alt om snømåkingens redskaper i historie og sjel, og så har du knyttet til hytta, som som nordmenn og hytte. Alle de bøkene jo fine vinduer inn i det særegent norske, som handler om å mestre naturen, og gjerne overvinne naturen, om mulig slå svenskene i samme klaps, men å gå inn i den stoltheten av å være i et værhardt land.
hembrenninga som feirer som uavhengighet og opposisjon til establishmentet og lensmannen. Snømåkinga, rett og slett som en kamp mot været. Men det alle gode sakprosabøker må ha, at de har at de viser hvordan man gjør noe. Slik at det en referanse du går til når du har glemt det. De skal inneholde den kunnskap som man ville ha lært av foreldre og besteforeldre og tippolderforeldre. Den må være der. Alle gode sakproser må inneholde et element av hvordan du skal gjøre en ting. Ja. De må ha en sånn bruksverdi. Ja, det må det. Altså, hvis du virkelig skal se en god sakprosabok, så skal det den boka du kjøper etter at huset har brent ned. For at du må finne... Du har en fyrt feil hvis huset har brent ned. Ja, det har du gjort. Hva gikk galt? Nei, hvis du syns det, at dette her så viktig, jeg må slå opp at i denne boka for å bli inspirert, eller for å finne ut hvordan det gjøres, da er det veldig god sakprosabok. Og det god sakprosa også skal ha, at du skal kunne leses som fiksjon. At du skal sette deg ned med en saklig beskrivelse av et fenomen eller et håndverk. Og så skal du drømme deg bort i og ønske, oi, hvordan var dette her hvis jeg kunne dette? Et av de mest selde sakprosabøkene i Storbritannia for 30 år siden var en bok om å drive et hotell. Salget overgikk langt antall hotellverter i England, men folk likte å lese og drømme seg bort i den situasjonen at de var gjestgivere, og hvordan det skulle bli gjort på best mulig måte. Så det altså å lese sakprosa som en fiksjonsdrøm, der du flytter selv inn i en verden en ukjent verden som du mestrer. Og det som gjør også at Helvea selv i utlandet, det tror jeg er den samme mekanismen, men at det flyttes i enda sterkere grad. Altså boka er jo selv mye for eksempel i Nederland, der det finnes 6 trær, og så har de, men da er det drømmen om å være i dette her utilgjengelige landet Norge, i en temmerhytte, mens ulven og vinden uler utenfor. Og så er det da å være selvforsynt og greie seg. I dette så ligger det en hel masse fiksjon, og masse drømmer som tilsvarer ved lesninga av den sakprosaen, så tilsvarer å lese fiksjon, bare at du selv er hovedperson og kommer inn i den drømmen. Er du blitt tilbudt å skrive, eller foreslått å skrive andre bøker i denne sjangeren, etter denne her enorme suksessen? Ja, det har jeg. Hvor mange tilbud eller ideer in pitching har du fått? 10-12, tror jeg. Ja, tror det. Men du har på en måte lukket den døra der, er det sånn? Ja, ikke helt, men og jeg var litt grinet og motvillig, som støtt det, da jeg skulle skrive hel ved. Ja, jeg har skjønt det. Ja. Så jeg må overtales, men jeg har mest ikke noe tema som jeg virkelig synes at her kan jeg vise fram helt til bunns. Og som jeg faktisk klarer å lære meg noenlunde godt selv. At jeg klarer å lære meg hele temaet godt nok selv. Det har jeg ikke funnet enda. Men det viktigste grunnen var vel at jeg hadde jo da en idé til en stor roman som lå og trykket på meg mens jeg skrev hel ved. Ja. Og jeg har hørt at denne ideen hadde du fått tidlig i livet, i tenårene. Og det hørtes for meg litt rart ut, for det er jo en ganske intrikat sammenskrudd historie. Ja. Men hva var utgangspunktet ditt som du fikk tidlig? Det første glimtet er at jeg husker at jeg hadde lyst til å skrive en beretning om et familiemedlem som hadde forduftet, og som antagelig var i Skottland et sted. Det husker jeg. Den var veldig tydelig for meg gjennom lang tid. Og det neste var at jeg leste et eksemplar av Svensk Jaktblad,
som jeg kjøpte på en brukthandel. Det var et nummer fra 1984, da var jeg 16 år. Og der sto det om treverket som var brukt i fine engelske jaktgeværer. Og det var en setning som jeg aldri glemte, og det var at når de hadde felt trærne, så fant de noen tilfeller splinter fra granater, som kunne være så gamle som fra Napoleonskrigene. Så treet hadde i seg sår fra mange hundre år attende, og som hadde formet mønstre inni treet, men de så det ikke før det var felt, og før de skar det opp til møbelvirke. Da. Det satt veldig tydelig i meg. Og senere så hadde det fortsatt bare små, hvis du betrakter disse elementene her, da, så er de bare som små Lego-klosser. Hvis hele boka er et ferdig byggverk av 200 Lego-klosser, så var det i de årene der, det var en gradvis idé om hva som kunne ha skjedd med denne eremitten, som jeg husker jeg hadde, som tanken, hva var det som hadde skjedd i familielivet som gjorde at han dro. Og så var det med geværene, og så var det en annen Lego-kloss, var fascinasjonen min for annen verdenskrig, og for biler, engelske biler. En viktig bil i boka er en Bristol-prototyp. Men alt dette var bare løse Lego-klosser, og jeg husker jeg prøvde å sammenfatte litt av boka før hel ved, men klarte ikke. Men etter hel ved så kunne jeg sette meg ned og dra ut gardina og sitte med den i fred og ro i 4 år. Men jeg husker at jeg var også fryktelig nervøs da hun skulle ut. Ja, for det har jeg lest at du sa nesten litt sånn selvpiskende at hvis denne her blir en flopp, så er jeg bare han fyren med hel ved, og da kommer jeg til å skrive sånne hel ved-aktige bøker fremover. Da er jeg liksom done som fiksjonsforfatter. Det må jo være vanskelig å gjøre noe kreativt hvis du har en sånn giljotin hengende over deg selv. Jeg kan liksom kjenne på at fader, dette er bra bok, dette er bra tekst, men vil noen lesere, vil man fattere og gripere, og vil det da bli offer med som for den lesningen der, klarer jeg å holde på trua på at dette her er bra, når ingen andre synes det er bra. Jeg har som ryggrad til det, og ikke minst har jeg bankbok til det, for at det må være selvgående nok til at for jeg hadde lyst til å skrive på fulltid, og da må man ha et visst salg for å helle det. Uten at det skal være en kommersiell driver, med en nødvendighet. Men det jeg var redd for var at den boka som jeg hadde sett så høyt, og som jeg hadde så mye av hjertet mitt i, ikke skulle bli forstått, eller kanskje til og med latterliggjort. Og at her kommer jeg med som jeg er 2,20 meter og prater døl, og har gitt ut en bok om vedhøgst, og så nå kommer jeg med en bok om kjærlighet i krig, og savn og tap av foreldre, og store holrom i en ung Guds liv. Hell det, eller vil jeg mest som bli sendt attende til Veskogen, så jeg skal dø som 90-årig sakprosa-forfatter. Det hørtes voldsomt dramatisk ut. Det er jo slett noe å prate meg opp, da. Ikke sant? Men dette er... Men det var med som uroen om kvelden, før boka kom. Dette farken blir det skjønt fullt ut. Og det jeg tror alle til oss er like urolige for det, altså. Men det at boka er såpass intrikat skrudd sammen, gjorde det at du jobbet på en annen måte med denne enn med de 2 første romanene dine? Altså måtte du lage mye mer arkitektur i bånd? Ja, jeg måtte det, og så måtte jeg gjøre om mange flere ganger. Jeg startet med å skrive boka altså hun var støtt skrevet i jeg-form i første person. Hun var først skrevet i fortid, og så skrev jeg jo om til nåtid. Og så jeg at
dægeren, dette går ikke når jeg skal bringe inn bihistorier, eller sidehistorier, som andre forteller til hovedpersonen. Det var et eller annet som skurret i fortellermåten, veldig som det lugga. Så oppdaget jeg etter hvert at romanteknisk så går ikke det, at man oppfatter en fortalt historie i full detalj i samtid, da, real time. Og da skal det jo attenatt til fortid. Og uten at det var ikke så arbeidskrevende. Jeg bør skrive om mange ganger uansett, så det var ikke så grusomt det. Men det krevdes... Det var mer det å oppdage sammenhenger som det var mulig å bygge, for jeg har selvsagt ikke tenkt hele boka helt fram. Noe av det beste i boka som skjer helt på slutten, det kom jeg på 3 uker før jeg var ferdig. Og da spratt jeg fram at og la inn det. Og det kjendes ikke som noen kald, kynisk romankonstruksjon. Det var bare at, det var riktig, dette hadde jeg bare glemt, det var sånn det var. Ja. Og satte det inn der og tetta at ordene. Ja. Så det er like mye snakk om å bygge opp reisverket ettersom, altså. Bare en detalj her. På spansk og engelsk så har han titelen «De 16 trærne ved Somme». Ikke noe som ligner på dette. Nei. Hva er grunnen til at det blir såpass andre titler på noen andre språk? Det skjer stadig vekk at det ikke klinger godt i av forskjellige grunner. Ja. At for eksempel rytmen i Svømmen, dem som drukner, ikke, altså med dem, at den som deler opp, eller deler der, da, at det blir borte i et annet språk, eller at det bare ser rart ut. Enten fordi at da svøm ser for mye ut som en bassengaktivitet, og drukner har i noen språk har mer det ved seg at man er død, ikke at man faktisk driver og drukner, eller at den er tapt. Så slekke, det kan støte på hele tida. Men jeg hadde faktisk The 16 Trees of the Somme som en tanke da jeg skrev boka. Så jeg skrev inn det at den engelske soldater kalte de trærne som står at da slaget er over, da står det at 16 trær som fortsatt er i live etter et slag under Første verdenskrig. Og at da de engelske soldatene kalte dem for The 16 Trees of the Somme. Ja. Så det var heldigvis noe som da lot seg bruke på andre språk. Ja. Og den i sin tur, det er fun fact, men grunnen til at det er 16, det var fordi at jeg var så fascinert av slagordet til Glenmorangie whisky. For på den flaska så står det «Handcrafted by the 16 men of Tain». Okay. Og jeg synes det var så snappy, tøft statement. Altså det er bare, jeg beholder 16. Det er bare en ting aller først. I Søsterklokkene, ganske tidlig, så nevnes det så vidt en julemann i bygda som heter Gottfred Fyksen. Ja, ja. Det må jo være en forfader til han som er i bensinstasjonen i Hestekrefter. Det er helt riktig. Erik Fyksen. Ja, det er helt riktig. Og han var ikke så vrang. Han bare skiftet, han bare gjorde jobben sin, og ingenting at han klagde over verden sånn som har blitt. Gottfred kom inn som et ønske fra verksmesteren på bilverkstedet som jeg bruker. Jaha? Ja. Han var fan av Fyksen og tenkte at fanns noen Fyksen så tidlig, og så fann jeg ut at ok, Gottfred Fyksen, julemakeren. Så han... jeg har i Søsterklokken så jeg har bare nevnt en gang, så jeg vet ikke om han dukker opp mer. Nei, han gjør ikke det. Men det er bare så der små glimtene der som er helt harmløse og morsomme å gjøre, altså slike små konfektpremier da, til de leserne som ser det nøye. Anna fun fact som jeg har som går att i alle bøkene, er at i samtlige romaner
så drikker de, så tar de støtt en dram av en og samme sorts whisky. Ja. Alle drikker White Horse. Og det et glimt attende fra den hvite Cadillacen i hestekrefter. Nettopp. For jeg tenkte på, det et bånd mellom hestekrefter og denne serien? For når jeg leste de nå ganske tett på hverandre, så handler jo begge deler om det der med forgjengeligheten, sant? At i hestekrefter så det en bensinstasjon som blir demontert og plukket fra hverandre. I søsterklokkene så det jo denne kirka som blir solgt og demontert. Ja. Og i begge tilfellene så skjer det jo altså det ulykke og død i kjølvannet av å rokke ved det bestandige. Ja, hvorfor går dette igjen? Nei, jeg har støtt hatt sans da, for det som helt på hell, og som trua og helt på, og det som blir borte foran øynene våre. I andre romanen min, Vårofferet, så var det også en militærleir som skulle legges ned. Så jeg har vel bare en egen sans for å beskrive det som men som helt på slutten av levetida, at du ser noe, det som blir borte i det øyeblikket. Og fordi at jeg har en trang til å beskrive så det er også tapt, tider som har skiftet. Og ved å være i det øyeblikket, så er vi akkurat i det stundet der det skifter. Og det er jo et slektskap. Jeg husker da jeg begynte å skrive Søsterklukkene, så selv om det død og elendighet og armod og vanskeligheter, så var det også synes jeg den boka som det var mest humør i, og flest komiske situasjoner, siden hestekrefter. Ja. Så kan det hende at det var det sporet som viste seg at For dette, men så du egentlig ganske sånn sentimentalt anlagt person, kan du si det? Nostalgisk, sentimental? Jeg vet ikke helt om jeg med på den, fordi at jeg prøver heller å være i det leie som personene når det endrer seg, men uten at de skjønner det selv. Jeg prøver så godt jeg kan å være i romanpersonenes samtid, og prøve å tenke som de gjør, uten at de vet hva som vil skje om 1 eller 2 år. Det vet jo oss som ettertidslesere, så vet oss, ja, nå går det gærent, for nå kommer snart den og den tida. Ja. Men jeg liker den forgangne tida, men jeg liker også å beskrive at de ikke vet hva som skjer. For eksempel at som det jeg sitter og skriver nå, så begynner man på en utdanning i 1938 og gleder seg storligen. Endelig, snart 1943, og da jeg ferdig utdannet. Jeg gleder meg så til 1943. Ja. Og det er klart de gjør det, men dommedagsfølelsen som leseren vet, og den medynk som kommer når du vet at slekt går det dessverre ikke, det vet jeg. Den prøver å forlate som forfatter, altså den prøver å være i samtida. Ja. Men jeg vet ikke om det noe, det var antagelig et dårlig svar på spørsmålet. Nei, det var bare jeg som... Det kan godt hende jeg lurte på om sikkert nostalgisk. Nei, men jeg bare tenker på, når bøkene dine handler mye om ting en gjør med hendene, gjerne litt sånn tilbake, som folk gjorde før da, med bilmekking og liksom vedhogst og våpen og stavkirker. Det er ting som en har laget mer av før. Eller, ja, det jeg liker med det at det er en tid da avtrykket av enkeltpersonen som lagde det, altså før den masseproduserte for de masseproduserte gjenstandene, så bar alt i seg et avtrykk av personen som hadde lagd det. Altså det var mye mer individuelt. Det er noe jeg har sjans for. Og det er kanskje et spor som kommer fordi at bestefar min var møbelsnekker. Og
jeg husker hele tiden at jeg var som opptatt av å se på måten han hadde snekret på, for at jeg gjennom det prøvde å danne meg et bilde av hvem han var, og hvordan han hadde tenkt, og et blikk inn både i håndverket og inn i kreativiteten hans. Og det er noe som er borte for oss da, i en serieprodusert verden. Så er det avtrykket borte. Det er kanskje det momentet som jeg er mest glad i. Ja. Men klisjeen sier jo at alle menn, når de når en viss alder, begynner med slektsgransking. Ja. Er det, hvis, grovt sagt med bøkene dine, så har de på en måte beveget seg liksom litt bakover i tid for hver bok. Men nå spoler du fram igjen da, med denne trilogien. En begynner med Hestekrefter, som er i dag, og så har en Svømmen den som drukner, som er litt lenger bak, og så går en tilbake til søsterklokkene. Det er nok riktig. Jeg ville ikke klart å mobilisere interesse for å skrive denne der, da jeg var 34. Det tror jeg ikke. Det er nok ganske riktig, det de sier der. Altså. Det var en trønder som jeg møtte, som sa at kjønnsdrift er noe man har inntil man oppdager hvor gøy det er med slektsgranskning. Så det var en litt friere måte å ta det på. Så det er nok mange som har sett det. Men altså, for meg så var det så kom det naturlig fram i ønske om å fortelle mer om mine besteforeldres hverdagsliv. Ikke nødvendigvis sant og dokumentarisk, men å prøve å komme inn i den helt manuelle, førmekaniske verden som de levde i. Det er det. Og det er nok noe som kommer med alderen, altså. Jeg tror det. Ja, det er nok riktig. Og jeg kan for eksempel nå i dag stå og se på Stenrøs og faktisk skjønne hvor mye arbeid og mye træl og blodslitt som ligger bak i den. Men jeg betrakter ikke Stenrøs med noen empati da jeg var 30. Nei. Ikke det? Nei. Grunnen til at jeg kom litt inn på dette her er jo fordi at når jeg forberedte meg til dette, så fant jeg ut at jeg har jo fulgt tekstene dine mye lenger enn jeg visste. For jeg rydda på loftet i høst, og da fant jeg en kasse med gamle blader av Beat, som var et norsk musikkblad fra 80-90-tallet. Og der, kan vi se, vi får det opp her. Her har du påtatt deg i 1994 å forklare fenomenet internett for norske musikkbladlesere. Og det er en artikkel som har holdt seg veldig bra. Den går dypt inn i materien og hva folk kan vente å finne på internett hvis de ringer opp sin lokale internett. CompuServe, ja. CompuServe. Dette har jeg ikke sett på årevis. Nei, 20 år. Alt finnes på Nasjonalbibliotekets nettsider. Fantastisk. Skal vi se. Her, vet du. Jøss! Dette er et bilde jeg tror veldig få kunne forestille seg. Lars Mytting med VR-briller. Lars Mytting i Las Vegas med VR-briller. Det er 3 ting som jeg aldri ville sett i en samme sammenheng. Altså. Så du har på en måte når du var her i slutten av 20-årene, så hadde du blikket liksom langt fram mot en eller annen digital fremtid, mens nå så ser du steinrøyser og ser slite i de. Han der ville overhodet ikke vært interessert i den steinrøsa. Nei, på ingen måte. Nei. Så nei, dette var gøy å se. Jeg husker at jeg hadde veldig stor nysgjerrighet altså, på hva dette ville føre oss til. For dette er en artikkel fra da de greide å logge et nettverk som uten da tellerskrittkostnader lot oss kommunisere med noen på andre siden av jorda. Det er en ganske svær endring som oss så vidt så konturene til da. Lars Mytting, tusen takk for tida di. Og så gleder vi oss til 3. bind i Søsterklokkene-trilogien. Har den fått et navn og et tidspunkt, eller? Nei, den har ingen av delene. Nei, det er bare inn i hugget mitt enda, så jeg tør ikke si det. Nei. Veldig bra. Ja, takk. Takk.